Kom, sier krokusen. Varm deg her på blusset mitt. Tenn blikket ditt med blusset mitt. Så blir du vakker som jeg. Hvem trenger fortid? Hvem trenger framtid? Når vi har noe her, du engangsgjøk, du engangsløk, som jeg. Jeg vet ikke hvor lenge vi skal holde på, det er jo så moro å lese. Bare si fra når vi skal. Men nå er det høst- og soppsesong. Og derfor så leser jeg det riktig. Jeg har plukket sopp siden jeg var 7 år, og det er et under at jeg er i livet, egentlig. Så det er jeg litt stolt av, altså. Jeg har plukket til og med røddende fluesopp, det gjorde jeg for å få sjanse på damene. Men det var jo et feil, for at de trodde jeg skulle dø, så det var ikke noe, potensielt forlovede, da. Men det er noe sånn. Men hvis at røddende fluesopp, det er jo litt tvilsom sopp, da. Inneholder for mye oksalsyre, tror jeg. Men jeg har et dikt der som jeg er veldig glad i. Jeg håper at dere liker det. Jeg antar at det er mange soppplukker her. Seidmannssang. Dere vet hva seidmenn, det var jo gamle trollhjem. Trollmenn i gamle dager, førkristne trollmenn. Se, en sky trer av på naturens vegne, på gjøkens og sissikens og sirisens vegne, på den elskovssyke paddas og på pipelerkas vegne. Hør, en sky trer av på regnets vegne, og spiller hundrehendig på en bregne, som sommeren trer av på høstens vegne, som himmelen tar regnet ned og trommer med det, trom, trom, trom på takene. Hør trommingen på trærne, dryppingen på soppene, drypp, drypp, drypp på soppene, for verdens vrengte dyr, her er sjelen min på retta. Blant vrengte dyr som gir ut sirkulærer, volver i hekseringer, seidmenn med trollmannshatter, kremledamer, kremlemenn i kringvern, tappere kompanier, fallende i kamp mot frosten. Men se når vinteren trer av på vårens vegne, vil jeg stå i regnet, stå og falle med det, falle for det første skudd. Hør, et grovkalibret granskudd. Se, av granskudd skal jeg gjennomhulles.